Det er noen som sier at det er bedre å angre på det du ikke har gjort, enn det du har gjort i livet. Men det er jeg helt uenig i. Det høres veldig fint ut, men jeg er helt uenig. Altså, jeg har evig nok med å angre på det jeg har gjort. Om ikke jeg også skal liksom ta det jeg ikke har gjort. Om det her i bandbussen, og da sier plutselig han, Asle Lydman, han sier at han synes det er mye verre å angre på det han vet at han kommer til å gjøre. Jeg går frem og tilbake i rommene og alle to. Det er nesten uhyggelig stille her nå. Det er prisen for de som er dum. Jeg hadde vært ute en kveld, og så tok jeg taxi hjem. Og sjåføren var afrikaner, han var veldig mørk. Han var veldig mørk til sinns, og han sa ingenting, helt taus hele veien. Plutselig så begynte han å snakke. Fortelte om kjærligheten i sitt liv. Det var ei som han hadde vært sammen med, han var danser. Og foreldrene ville ikke at de skulle være sammen, så de hadde tatt henne med og flyttet til et annet land. Og etter det så kunne han ikke danse mer. Jeg er egentlig en danser, men jeg danser ikke mer. Jeg kan ikke lenger danse uten hun. Vi var ett og samme trinn, samme hjerte, samme kinn. Når vi dansa var vi en, ikke to. Du vet egentlig aldri hva som kan være stoff til en sang. Og det er ikke sånn at jeg går og leter heller aktivt hele tiden, sånn at du liksom kalkulert forhold til du snakker med folk og tenker, kanskje vi har en liten sang. En sang her, men ofte kommer de helt bakpå meg, i hvert fall. At det er først etter at jeg har opplevd ting som jeg ikke blir kvitt da, som blir sittende på netthinnet, at jeg tenker, det her er et eller annet, det møtet her det vil meg et eller annet. Være hos hverandre ganske stille, være den du innerst inne ville, ikke snakke, ikke flire, ikke grå. Søvngjengersken, det er en tekst av Edvard Munch, og så er det musikk av Kjetil Bjørnstad. Den er skrevet ut fra et forhold som Edvard Munch hadde, antagelig det første møtet med kvinnen og femme fatale, som da var fru kapteinløytnant Taulov. En gift kvinne, det var et skandale, det var utrolig lidenskapelig. Og jeg synes det er interessant at de faktisk var dis midt i forholdet. Jeg vet ikke hvor rolig jeg om nettene, sa hun og gikk videre. Jeg drømmer så forferdelig, og så går jeg i søvn. Hva ville de si, hva ville de si? Jeg kom til dem, sa hun og så på ham.
Vi smilte begge to. Vi smilte begge to. Han så henne komme I det hvite linnet med lukkede øyne. Edvard Munch han skrev veldig direkte, muntlig. Han startet hele teksten med «De vet ikke hvor urolig jeg om nettene». Og det var en ganske tøff måte å åpne på. Du kommer rett inn I noe som skjer. Jeg tok fly fra Bergen til Oslo en gang, og da var det en pørser der som gikk rundt og ropte «Te kaffe, te kaffe, te kaffe». Så bøy han sånn ned når han kommer til læreren sitt, og så sier han «De vet ikke hvor urolig jeg om nettene». Jeg synes det var litt, litt morsomt. Han så henne komme I det hvite linnet med lukkede øyne og bare ben. Han så henne komme I det hvite linnet med lukkede øyne og bare ben. Hun ble kalt svart av bjørn. Den legendariske kokka som jobbet på Ofotbanen, som de bygde mellom Nord-Norge og Nord-Sverige. Og hun kunne se fra brakkevinduet sitt, så kunne hun se fyrløkta som tentes over syv milsjøen. De satte det opp med østre åtte, fyre ved tornet han. Første kveld løkta var på Et plutselig lys over tornetresk Syv mil sjø Vi sto I et brakke vindu Når stokka så Det her det var ved forrige århundreskiftet Hun var rundt 18 år da hun kom til fjells Og så var hun antagelig 22 da hun døde Og hun må jo ha hatt sine drømmer som alle unge jenter har hatt til alle tider I hele verden. La det glitre på syv mil sjø Det ikke her jeg skal finne min hav tyde og klar for et stor hav Før århundre skifter navn, skifter Jeg synes det var helt utrolig da jeg oppdaget at Munch hadde skrevet tekster. Han, altså alle tekstene hans, de har jo ligget I kjeller på Munch-museet som en sånn ufattelig godt bevart hemmelighet I alle år. Og plutselig så kan du lese teksten til Skrik som han har skrevet selv. Og han skrev jo tekstene sine før han malte bildene. Og de ganske sterkt de også, selv om det noe helt annet. Og de går rett inn I bildet. Jeg gikk bort over veien med to venner. Jeg gikk fort over veien med to venner Solen gikk ned Jeg følte som et pust av vemod Himmelen ble plutselig blodig rød Jeg stanset lenge
skrik har rett og slett et trøkk I seg, et trøkk I teksten, som som jeg kjenner hver gang. Vi har gjort denne sangen så mange ganger på konsert. Og den like faktisk kraftfull hver gang. Altså, den tar meg. Den tar oss alle, egentlig, som spiller hver gang. Og jeg synes at en ting plateinnspilling. Altså, plateinnspilling for meg, det på en måte som et ekteskap. Du skal tenke deg om, og du har litt tid. Men en konsert, det en date. Og da må vi bare la det stå til.